strevde veldig med å tegne Gro. Willoch var jo, kan si, langt enklere. Her er jo Per Sandberg da, som pisser utenfor teltet, ikke sant? Det er bedre at han står inne og pisser ut, eller omvendt da. Hvor mange det snakker om? Altså, jeg har jo jobbet her i 38 år, vet du. Hvis jeg ser at jeg har gjort 300 i året da, 350, så vi kan lage et estimat. 9000. Ja, det er nok sånn. Det er jo helt sprøtt. Ja. Det er ikke mange billedkunstnere som har laget så mye. Det er jo sagt av noen da at political cartoons came with democracy. Political cartoons will die with democracy. Nå er jo demokratiet under press da. Men vi satser jo på og har tro på at det vil stå seg.